Leksjon 1. Håndtering av tilbakemeldinger. Har du fått tilbakemeldinger på prosjektet vårt? Ja, og jeg har allerede gjort revisjoner basert på det. Det er imponerende. Hva sto det i tilbakemeldingene? Professoren likte ideene våre, men foreslo at de skulle presisere noen punkter. Det er alltid nyttig å avklare punkter. Hvilke områder fokuserte du på? Jeg fokuserte på å forenkle innledningen. Den var litt for komplisert. Godt valg. En tydelig innledning setter tonen for hele prosjektet. Nettopp. Jeg la også til flere eksempler for å støtte argumentene våre. Det høres flott ut. Eksempler kan underbygge poengene våre mye. Jeg håper at revisjonene gjør det mer engasjerende for leseren. Jeg er sikker på at de vil det. Endret du noe i konklusjonen? Ja. Jeg gjorde det mer konsist og effektfullt. Det er viktig. Vi ønsker å etterlate et varig inntrykk. Når vi snakker om inntrykk, leste du tilbakemeldingene på seksjonen din? Det gjorde jeg. Professoren nevnte at jeg burde utdype dataanalysen. Utvide det vil definitivt forbedre det. Jeg er enig. Jeg planlegger å legge til noen flere diagrammer for klarhetens skyld. Diagrammer er alltid nyttige. Visuelle elementer gjør informasjon lettere å fordøye. La oss ferdigstille disse revisjonene sammen før vi sender dem inn. Ja. Samarbeid gir alltid de beste resultatene. Jeg er takknemlig for å ha deg som min partner på dette prosjektet. På samme måte. Sammen utgjør vi et flott team. Her er det å sende inn et utmerket prosjekt. Leksjon 2. Science fiction-filmer. Har du lagt merke til hvordan forskjellige planeter er avbildet i science fiction-filmer? Ja, noen av dem kan være ganske tullete og urealistiske. Nettopp. Jeg mener, hvor ofte ser du knalllilla trær og 3 soler? Ikke sant? Det virker som de blir litt revet med av kreativiteten. Men det er vel en del av sjarmen. Det setter fantasien i gang. Sant nok. Jeg liker kreativiteten, selv om den er usannsynlig. Hva er din favoritt-sci-fi-film som har en unik planet i hovedrollen? Jeg ville sagt Avatar. Pandoras verden er visuelt imponerende. Pandora er vakker. De bioluminescerende plantene er fascinerende. Ja. Det får en til å ønske at man kunne besøke et slikt sted. Når vi snakker om unike planeter, har du sett Star Wars? Selvfølgelig. Hver planet har sin egen distinkte kultur og sitt eget miljø. Nettopp. Fra ørkenene på Tatooine til isen på Hott. Og ikke glem de frodige skogene i Ende. Jeg elsker hvor mangfoldig galaksen er i det universet. Det er fascinerende. Men noen planeter er rett og slett latterlige. Som planeten med gigantiske marshmallow-skapninger? Ja. Den fikk meg til å le.
Det føltes som et godteland. Noen av disse filmene teier virkelig fantasiens grenser. Men det er jo nettopp det som gjør dem underholdende. Jeg er enig. Det er gøy å flykte fra virkeligheten en stund. Så, hvilken film bør vi se neste gang? Hva med Guardians of the Galaxy? Den har både humor og eventyr. Perfekt valg. Jeg liker de særegne karakterene og eventyrene deres. La oss stikke ned i kosmos og nyte turen. Leksjon 3. Trærnes visdom. Se på disse praktfulle trærne. Noen av dem er flere tusen år gamle. Jeg vet. Det er utrolig å tenke på alderen deres. Disse høye trærne har vært vitne til så mye historie. Tenk deg historiene de kunne fortalt hvis de kunne snakke. Ikke sant? De har overlevd stormer, branner og endringer i landskapet. Jeg lurer på hvordan skogen så ut da disse trærne bare var småplanter. Det må ha vært en helt annen verden den gangen. Jeg føler en følelse av fred å være omgitt av så gammelt liv. Absolutt. Det er noe beroligende med naturen. Og disse trærne er minst flere hundre år gamle. De er virkelig kjemper. De gir li og et leveområde for mange dyr. Ja. Fugler, ekorn og til og med insekter er avhengige av dem. Det er en påminnelse om hvor sammenkoblet naturen er. Nettopp. Alle deler av økosystemet spiller en rolle. Hva er din favorittdel av å gå turer på slike steder? Jeg elsker den friske luften og følelsen av eventyr. Jeg liker treningen, men landskapet stjeler showet. La oss ta et øyeblikk til å sette pris på skjønnheten rundt oss. Flott idé. Et øyeblikk med takknemlighet for disse utrolige trærne. Leksjon 4. Vennskapets natur. Har du noen gang lurt på hvorfor visse mennesker blir dine gode venner? Ja, det er ganske spennende. Hva tror du får det til å skje? Jeg tror at venner vanligvis har noe til felles. Det gir mening. Felles interesser danner ofte et sterkt fundament. Nettopp. For eksempel elsker vi begge å gå turer og utforske naturen. Sant nok. Disse felles aktivitetene skaper minneverdige opplevelser. En annen faktor er like verdier. Det hjelper å forstå hverandre bedre. Ja. Når venner deler verdier, kan de støtte hverandre gjennom utfordringer. Jeg tror også humor spiller en viktig rolle i vennskap. Absolutt. Å dele latter kan styrke bånd. Husker du vår første fjelltur sammen? Vi lo så mye. Hvordan kunne jeg glemme det? Jeg trodde du aldri ville slutte å snakke om det ekornet. Det ekornet var en skikkelig underholder. Det er morsomt hvordan små øyeblikk kan føre til varige vennskap. Ja. Disse delte opplevelsene skaper interne vitser.
Når vi snakker om det, hva synes du kjennetegner en god venn? En god venn bør være støttende og pålitelig, synes jeg. Jeg er enig. Pålitelighet er nøkkelen i ethvert vennskap. Og det å kunne kommunisere åpent er også viktig. Definitivt. Ærlige samtaler styrker relasjoner. Så, hva synes du gjør vennskapet vårt spesielt? Jeg tror det er en blanding av latter, felles interesser og gjensidig støtte. Jeg kunne ikke sagt det bedre. En skål for vennskapet vårt. Leksjon 5. Kommunikasjonsstiler. En forskjell jeg har observert er kommunikasjonsstilen i forskjellige kulturer. Jeg synes det er fascinerende. Jeg er nysgjerrig på hvordan du ville beskrevet det. I noen kulturer har folk en tendens til å være veldig direkte og greie. Ja, det har jeg lagt merke til. I andre kulturer er folk kanskje mer indirekte. Nettopp. De bruker ofte subtile hint eller kroppsspråk i stedet for klare utsagn. Det kan føre til misforståelser noen ganger. Det kan det absolutt. Jeg husker en gang jeg misforsto en venns melding. Hva skjedde? Jeg trodde de var sinte på meg, men de var bare høflige. Det er et vanlig problem. Synes du direkte kommunikasjon er bedre? Det har sine fordeler, men det kan også virke uhøflig i noen kulturer. Sant nok. Ærlighet er viktig, men det er også takt. Jeg er enig. Det handler om å finne den rette balansen. Hvordan tilpasser du deg når du kommuniserer med mennesker fra ulik bakgrunn? Jeg prøver å være observant og justerer stilen min basert på signalene deres. Det er en smart tilnærming. Aktiv lytting kan hjelpe mye. Ja. Å forstå kontekst er avgjørende for effektiv kommunikasjon. Og det å være åpen for nye ting lar oss sette pris på forskjellige stiler. Nettopp. Det beriker samhandlingene våre og utvider perspektivene våre. Jeg liker å lære om disse forskjellene. Det gjør samtalene mer interessante. Jeg også. Her gjelder det å omfavne mangfold i kommunikasjon. Leksjon 6. Treningspreferanser. Jeg har jogget i parken 3 ganger i uken. Det er flott. Jeg foretrekker yogatimer til trening. Yoga er fantastisk for fleksibilitet og avslapping. Nettopp. Det hjelper meg å klarne tankene og fokusere på pusten min. Jeg kan tenke meg det. Jeg har prøvd yoga 1 gang, men jeg slet med å holde følge. Det krever øvelse. Poseringene kan være utfordrende i starten. Jeg antar at jeg må jobbe med balansen min. Jeg følte meg som et ustøtt tre. Et vaklende tre er en flott beskrivelse. Men det handler om å finne sentrum. Jeg beundrer folk som klarer å holde slike komplekse positurer uanstrengt. Med tid og tålmodighet kan hvem som helst forbedre seg. Så, hvor ofte går du på yogatimer?
Jeg prøver å gå minst 4 ganger i uken. Det har blitt en rutine for meg. Det er imponerende. Hva holder deg motivert? Fellesskapsfølelsen i klassene oppmuntrer meg. Det høres herlig ut. Har du en favorittinstruktør? Ja. Instruktøren min har en beroligende tilstedeværelse og tilbyr god veiledning. Jeg kan se hvordan det utgjør en forskjell. Det gjør det. Hva med deg? Hva motiverer deg til å jogge? Jeg liker å høre på musikk mens jeg løper. Det gir meg energi. Musikk kan være en god motivator. Hvilke sjangere foretrekker du? Jeg liker muntre sanger, alt som får meg til å ville bevege meg. Godt valg. Kanskje jeg burde prøve jogge med musikk? Du vil kanskje elske det. Det gir et ekstra lag med glede. Kanskje vi burde slå sammen rutinene våre en dag? Det hørtes ut som en morsom idé. Yoga etterfulgt av en joggetur. Ja. Det blir en unik treningsopplevelse. Her er det å utforske nye treningseventyr sammen. Leksjon 7. Sette pris på de små tingene. Etter denne deilige lunsjen, hva skal vi gjøre resten av dagen? Jeg er ikke sikker. Kanskje vi kunne ta en spasertur rundt i parken? Det høres herlig ut. Å være utendørs løfter alltid humøret mitt. Får det deg ikke til å sette pris på skjønnheten rundt deg? Absolutt. Naturen har en måte å friske opp sinnet mitt på. Jeg er enig. Bare det høre på fuglene gir meg en følelse av fred. Og den milde brisen er så beroligende. Det er en perfekt dag. Det er det virkelig. Dager som disse minner meg på å roe ned tempoet og nyte livet. Nettopp. Noen ganger blir vi opphengt i travle rutiner. Ja. Det er viktig å ta pauser og nyte øyeblikket. Hva er din favorittmåte å slappe av på etter en hektisk uke? Jeg elsker å tilbringe tid i naturen, akkurat som i dag. Det gir meg ny energi. Det er et fantastisk valg. Jeg liker også å lese. Lesing er en fin måte å unnslippe virkeligheten på, spesielt med en god bok. Har du en bok i tankene som du vil anbefale? Jeg leste nylig en roman som tok meg til en annen verden. Den var magisk. Det høres spennende ut. Kanskje jeg burde låne det. Jeg låner den gjerne ut til deg. Takk. Jeg setter pris på anbefalingene dine. Det er alltid en glede å dele gode historier med venner. Her er det bare å nyte dagen og de små øyeblikkene den bringer. Leksjon 8. Tips for togreiser. Bør jeg ta med mine egne snacks til togreisen? Det er et godt spørsmål. Mange tog har en spisevogn eller en snackbar. Sant nok. Men jeg foretrekker å ha mine egne favorittsnacks, bare i tilfelle. Det er en smart idé. Hvilke snacks pleier du å ta med?
Jeg liker å pakke med meg litt nøtter og frukt. Det er sunt å mette. Flott valg. Jeg pleier å ta med meg granolabarer og sjokolade. Sjokolade er alltid en vinner. Det gjør reisen morsommere. Nettopp. En liten godbit kan lyse opp enhver tur. Er du spent på togturen? Veldig. Jeg elsker å se landskapet forandre seg utenfor vinduet. Jeg også. Det føles som et rørende eventyr. Tror du vi kommer til å se noen interessante severdigheter? Jeg håper det. Jeg hørte at det er vakre landskap langs denne ruten. Jeg gleder meg til å ta noen bilder. Bare vær forsiktig så du ikke mister kameraet ut av vinduet. Jeg skal være forsiktig. Jeg vil ikke miste de dyrebare bildene mine. Kanskje vi burde planlegge og bytte på å ta bilder. Det høres rettferdig ut. Samarbeid gjør reisen morsommere. Og det vil gi oss tid til å nyte snacksene våre sammen. Ja. En piknik med snacks på toget høres herlig ut. Her er en minneverdig reise fylt med flott utsikt og smakfulle godbiter. Leksjon 9. Forstå nasjonalisme. For det tredje kan nasjonalisme oppstå fra historiske hendelser. Ja, i stedet for å skylde på Roma-traktaten, sier folk ofte at den gir næring til spenninger. Nettopp. Traktaten hadde som mål å forene Europa, men ikke alle ser det slik. Noen ser på det som et brudd på nasjonal suverenitet. Det er interessant hvordan perspektiver kan være så forskjellige. Ja, nasjonal identitet kan være en sterk motivator for folk. Men tror du nasjonalisme alltid har negative konsekvenser? Ikke nødvendigvis. Det kan fremme stolthet og samhold blant innbyggerne. Det er sant. Det kan imidlertid også føre til splittelse og konflikt. Nettopp. Balanse er avgjørende når man diskuterer nasjonalisme. Jeg husker et historisk eksempel da nasjonalisme førte til betydelige endringer. Tysklands gjenforening på 1800-tallet kommer til tankene. Ja. Det var et avgjørende øyeblikk som omformet Europa. Likevel utløste det også rivalisering som bidro til fremtidige konflikter. Ja, nasjonalismens kompleksitet er fascinerende. Hvordan synes du moderne nasjonalisme er sammenlignet med historiske eksempler? Jeg tror det er mer globalisert nå, påvirket av teknologi og kommunikasjon. Det er et godt poeng. Sosiale medier kan forsterke nasjonalistiske følelser. Det kan det. Men det gir også rom for større bevissthet og dialog. Sant nok. Engasjerende diskusjoner kan bidra til å bygge bro over kløfter. La oss fortsette å utforske dette emnet videre. Det er ganske berikende. Leksjon 10. Motevalg. Jeg valgte svart for å matche antrekkene mine til arrangementet. Det er et klassisk valg. Svart er alltid stilig. Jeg er enig. Den er allsidig og kan pyntes opp eller ned.
Kan du bruke den komfortabelt, da? Ja. Jeg valgte et lett stoff som føles godt. Komfort er nøkkelen. Det er ingen vits i å se bra ut hvis du ikke kan bevege deg. Nettopp. Jeg liker også å legge til et fargeinnslag med tilbehør. Det er en smart idé. Et fargerikt slips eller lommetørkle kan løfte antrekket. Hva med deg? Har du valgt antrekk ennå? Jeg holder fortsatt på å bestemme meg, men jeg heller mot en blomstrete kjole. Blomstertrykk er nydelige. De gir en munter stemning. Takk. Jeg håper bare den passer bra og lar meg danse. Dans er viktig. Du må føle deg fri til å bevege deg. Ja. Jeg vil nyte kvelden uten å føle meg begrenset. Har du tenkt på tilbehøret ditt? Jeg tenkte bruke enkle øredobber og en clutch. De høres nydelig ut. Det enkle kan være veldig elegant. Jeg er enig. Noen ganger er mindre mer. Skal vi prøve klærne våre sammen og se hvordan de ser ut? Det er en kjempeidé. Et moteshow i prøverommet. La oss se hvem som kan skape det beste utseendet. Leksjon 11. Barndomsminner. Jeg husker da foreldrene mine tok oss med på en kunstmesse. Det hørtes gøy ut. Hva skjedde der? De satte opp en bod der en kunstner tegnet karikaturer av mennesker. Og, de er ofte så morsomme. Hvordan reagerte familien din? Vi stilte oss alle i kø for å få tegningene våre ferdige. Det var et skikkelig skue. Jeg kan tenke meg det. Likte du din? Det gjorde jeg. Kunstneren overdrev ansiktstrekkene mine på en humoristisk måte. Det må ha vært underholdende. Hva med broren din? Han var ikke imponert i det hele tatt. Han sa at tegningen fikk ham til å se dum ut. Å nei. Søsken kan være så kritiske noen ganger. Nettopp. Han forventet et mesterverk i stedet for en morsom karikatur. Nektet han å beholde den? Det gjorde han. Han krøllet den sammen og kastet den til side. Det er synd. Noen ganger er det de dumme øyeblikkene som betyr mest. Jeg er enig. Jeg ler fortsatt når jeg tenker på det. Har du noen andre morsomme minner fra den dagen? Ja. Søsteren min prøvde å kopiere kunstnerens stil og tegnet en strekfigur. Det hørtes hysterisk morsomt ut. Hvordan reagerte foreldrene dine? De lo og roste kreativiteten hennes, selvfølgelig. Det er fantastisk hvordan kunst får frem vår lekne side. Absolutt. Selv om det bare er en tullete tegning. Her gjelder det å verne om de herlige minnene. Skål for det. Måtte vi alltid finne glede i de små tingene. Leksjon 12. Globale forretningstrender. Visste du at Walmart omsatte for mer enn 191 milliarder dollar i år 2000?
Det er forbløffende. Walmarts vekst har vært bemerkelsesverdig gjennom årene. Ja, det er fascinerende hvordan det ble en ledende forhandler over hele verden. Hva tror du bidro til suksessen deres? Jeg tror at de lave prisene og det brede utvalget deres tiltrekker seg mange kunder. Det gir mening. Folk elsker å spare penger mens de handler. I tillegg er forsyningskjedestyringen deres svært effektiv. Ja. Det lar dem holde hyllene fylte og prisene lave. Det er interessant å se hvordan globale detaljister tilpasser seg ulike markeder. Absolutt. Hvert land har unike handlevaner og preferanser. Har du noen gang handlet på en internasjonal Walmart? Det har jeg. Utvalget av produkter kan være ganske overraskende. Jeg husker at jeg så lokal mat og varer som ikke var tilgjengelige hjemme. Det er en flott måte å oppleve litt lokal kultur mens man handler. Og deres engasjement for bærekraft blir stadig tydeligere. Ja. Mange forbrukere foretrekker nå bedrifter som er miljøbevisste. Det er oppmuntrende å se at selskaper fokuserer på bærekraft. Jeg lurer på hvordan Walmart vil fortsette å utvikle seg i årene som kommer. Det blir interessant å se på. De har satt listen høyt. Her er håpet om at de opprettholder suksessen samtidig som de er ansvarlige. Skål for det! La oss følge med på det skiftende landskapet i global næringsliv. Leksjon 13. Moro på en god måte. Ikke noe problem. Jeg kan vente mens du prøver lykken i dette spillet. Takk. Jeg setter pris på tålmodigheten din. Her er klokken din når det gjelder 180. Jeg er nysgjerrig på hvordan dette fungerer. Hva må jeg gjøre? Du må bare treffe målet hardt nok til at det ringer i bjellen. Det høres enkelt nok ut. Hvor mange forsøk får jeg? Du får 3 forsøk for å få sjansen til å vinne en premie. Jeg håper jeg kan ringe den klokken. Hva synes du jeg bør sikte mot? Sikt mot midten. Det er den beste måten å få en god poengsum på. Jeg skal gjøre mitt beste. Jeg trenger et nytt kosedyr. Et kosedyr hadde vært en flott premie. Hvilken type håper du å vinne? Jeg skulle gjerne hatt en kjempestor teddybjørn. Den ville vært et perfekt tilskudd til samlingen min. En gigantisk teddybjørn? Det hadde vært søtt. Ja. Tenk deg de morsomme selfiene vi kunne tatt med den. Jeg kan allerede se det for meg. Deg med en diger teddybjørn, som smiler bredt. Jeg må kanskje øve på posituren min før jeg vinner. Det burde du. En god posering er halve moroa. Her går ingenting. Jeg skal gjøre mitt beste forsøk. Jeg tror på deg. Bare fokuser og ha det gøy. Takk. La oss se om jeg kan ringe den klokken. Leksjon 14. Å være årvåken utendørs. Det er viktig å være årvåken selv utendørs. Jeg er enig.
Det kan være veldig nyttig å være oppmerksom på omgivelsene dine. Så, hva er nytt med deg? Jeg føler at jeg har hatt det travlere enn noensinne. Arbeidet har tatt seg mye opp. Det høres utfordrende ut. Hvordan klarer du det? Jeg prøver å holde meg organisert og prioritere oppgaver. Det hjelper mye. Det er en smart tilnærming. Har du funnet tid til å slappe av? Jeg har fått presset inn noen yogatimer. De holder meg jorde. Yoga er flott for å lindre stress. Jeg burde bli med deg en gang. Du ville like det? Det handler om å finne balanse. Når det gjelder balanse, har jeg prøvd å gå tur oftere. Fotturer er fantastisk. Naturen har en måte å friske opp sinnet på. Absolutt. Men jeg sørger alltid for å være årvåken på stiene. Det er klokt. Det kan oppstå uventede hindringer. Nettopp. Jeg snublet en gang over en rot mens jeg ble distrahert av et ekorn. Et ekorn? De kan være ganske underholdende, men også slu. Ja. Jeg lærte leksen min om å være oppmerksom på stien. Det er likevel godt å finne humor i slike øyeblikk. Ja, det blir en morsom historie senere. Så, hva annet har du drevet med foruten å gå turer? Jeg begynte å jobbe frivillig på et lokalt dyrehjem. Det har vært givende. Det høres fantastisk ut. Å hjelpe dyr er en edel sak. Det er det. I tillegg får jeg være på vakt mens jeg håndterer dem. Du gjør fantastiske ting. Her gjelder det å holde seg aktiv og bevisst. Skål for det. La oss fortsette å utforske og nyte eventyrene våre. Leksjon 15. Teknologi i næringslivet. Har du lagt merke til hvordan bedrifter samhandler med kunder og leverandører i disse dager? Ja. Mange selskaper tilbyr tilgang til nettsidene sine for enkel kommunikasjon. Nettopp. Det forenkler transaksjoner og forbedrer kundeservicen. Noen bedrifter er til og med avhengige av elektroniske datautvekslingssystemer, eller EDI-systemer. EDI-systemer kan effektivisere prosesser betraktelig, ikke sant? Det kan de absolutt. De muliggjør raskere og mer nøyaktig datautveksling. Jeg husker da papirarbeid var normen. Det tok evigheter å behandle bestillinger. Og, jeg kan tenke meg det. EDI har forvandlet den opplevelsen. Det har det. Men tror du alle bedrifter er klare til å ta i bruk slik teknologi? Ikke nødvendigvis. Mindre bedrifter kan slite med overgangen. Det er et godt poeng. De mangler kanskje ressurser til implementering. Imidlertid får de som tar i bruk teknologi ofte et konkurransefortrinn. Ja. Det kan forbedre effektiviteten og kundetilfredsheten. Har du sett noen eksempler på bedrifter som har brukt EDI med hell?
Jeg leste om en stor forhandler som reduserte feil med 90% etter å ha byttet. Det er imponerende. Det viser de potensielle fordelene ved å ta i bruk slike systemer. Synes du det er noen ulemper med å stole for mye på teknologi? Vel, tekniske problemer kan forstyrre driften hvis de ikke håndteres riktig. Sant nok. En god sikkerhetskopieringsplan er viktig i tilfelle systemfeil. Jeg er enig. Det er også viktig å balansere teknologi med menneskelig interaksjon. Her gjelder det å utnytte teknologien samtidig som man beholder den menneskelige kontakten. Leksjon 16. Matlaging sammen. Se på alle disse ferske ingrediensene. De er kjempegode. Med dem kan du lage wok kylling med grønnsaker. Det høres deilig ut. Har du en spesiell oppskrift i tankene? Ja, det gjør jeg. Først må vi marinere kyllingen. Hva bør vi bruke til marinaden? Soyasaus, hvitløk og litt ingefær vil gi fantastisk smak. Høres perfekt ut. Jeg elsker smaken av ingefær i wok. Det gir et fint kick. Deretter bør vi forberede grønnsakene. Hvilke grønnsaker anbefaler du? Paprika, brokkoli og gulrøtter fungerer utmerket sammen. Utmerkede valg. Skal vi hakke dem opp sammen? Ja. Samarbeid gjør matlaging så mye morsommere. Jeg er enig. I tillegg er det en fin måte å knytte bånd på over mat. Nettopp. Matlaging er som en kunst, og det er vi som er kunstnerne. Jeg gleder meg til å se mesterverket vårt når det er ferdig. Og det beste er å nyte det etterpå. Sant. Bør vi koke kyllingen først eller grønnsakene? La oss steke kyllingen først, deretter tilsette grønnsakene. Flott idé. På den måten blir alt perfekt stekt. Og vi kan tilsette litt sesamolje for ekstra smak til slutt. Wow! Du kan virkelig veien rundt på kjøkkenet. Takk. Jeg liker å eksperimentere med forskjellige smaker. Her er det en deilig middag og en fantastisk matopplevelse.